Hjertelig velkommen tilbake til mitt navn Rovin. Og i dag så skal vi spille Bed Wars inne på gomme HD-serveren igjen. Og det er en drøy liten uke siden sist vi spilte Bed Wars. Så det er ganske spennende å se hvordan det her blir. Vi skal i hvert fall prøve i omgangen her å vinne, for det er noe vi ikke har klart å gjort på en ganske god stund her nå. Så vi skal bare først av alt, vi skal bare lage oss noe gear her, så vi unngår at vi dør. Skal vi lage her, og så skal vi lage 1, 2, 3, 4, en liten her, og så skal vi lage en knuppel, sånn at vi kan, den heter knuppel, det heter ikke sikkert lenger, den heter knuppel. Dermed pasta. Sånn, og så skal vi lage mat, etterfølt så tar vi alt bronsjen som er her, hvor vi har blocks, hvor vi setter opp en smooth sandstone. Og så skal vi da prøve å komme oss over på den andre øya. Vi skal prøve i episode her, og så skal vi prøve å... Det skal bli litt mer, ikke sånn tricky, men vi skal prøve å... Hvordan skal jeg forklare det på en god måte da? Vi skal prøve å ta ut så mange folk som overhodet mulig. Og da kan vi ødelegge senga til grønnene. Vi stikker og tar ironet, han er sånn, og så stikker vi tilbake, vet du. Sånn, stikker vi tilbake, herlig. Da har vi faktisk klart det. Og by the way, se her, jeg får meg en skin. Jeg har sikkert sagt det før også, men jeg er så fornøyd over det. Jeg synes det er kjempekult skin, og jeg er veldig fornøyd over det. Så det synes jeg er kjempekult også, vi skal lage oss en kiste, for det er noe vi trenger veldig mye nå. Hvor det her er da bare litt sånn, jeg vet ikke om det kan kalles en emergency-kiste. Men vi skal i hvert fall prøve nå å komme oss til midten. Vi må lage oss en warp powder. Faktisk så må vi også lage oss en, 1, 2, 3, 4, 5. Vi må faktisk lage oss en alarm, sånn at jeg vet at det kommer folk over eller ikke. Rød. Vet du det? Sånn, der da, herlig, vi fikk nøtt, superb, nydelig, nice. Da fikk vi ut han i hvert fall. Vi er kanskje i en tynn tråd egentlig, jeg vil bare ha tak i 4 gold, det er egentlig målet. Så må jeg blokke av det her også, så ingen kommer seg inn, wow. Så skal vi skal bare sikte for å komme oss inn på... Tilbake til gul igjen. Nå lager jeg jo veldig dårlig port eller gate, eller hva det er vi kaller det. Men det går fint. Vi har 4 nå. Sweet, da har vi egentlig alt vi trenger. Da kan vi bare hoppe tilbake. Hopp, skjul og hei. Og så må vi komme oss over uten å dø. Herregud, vi kunne brukt sånn warp powder også, men det var ikke egentlig et must akkurat her i en situasjon her nå. Så da kan vi egentlig bare lage oss en bue og en pil, så har vi egentlig det ganske sweet. For da har vi det viktigste, og vi har det viktigste, det har vi faktisk, og siste gang så gikk det så veldig bra, når vi ikke kom oss midten, så vi fikk alle fall klare å komme oss dit nå. Jeg tror ingen andre har en pil og bue og sånn akkurat nå. Nå ser jeg at noen, nei, ok, det er det som er svart, tror jeg i hvert fall. Vi skal prøve i hvert fall å konkurrere mot den her nå. Skal skyte den. Og skyte den 2 ganger, 2, kanskje 3 også, 4, da tok vi han, easy peasy, lemon squeezy, så må vi lage oss noen blocks, som vi nesten ikke hadde av, og så har vi egentlig noe annet her nå, som vi kan bruke på gull. Vi har den her, Sofia, jeg vet ikke hva det er, men det skal gå fint, det tror jeg i hvert fall. Sånn der. Og sånn, og så kan han bare gå tilbake du nå, min lille tulling. For nå kommer jeg, nå kommer Riverolf. Riverolf. Hertig. Ja, men vi skal komme oss inn her, så skal vi ta. Åh, halla, Bushan! Halla. Ok, vi skal gå litt lengre ut her nå. Sånn. Ja, jeg går tilbake du. Ok, nå bruker jeg noe sånn strange ting her. Herregud, det er ikke bra. Det er ikke bra. Får vi til å skyte den ut?
Tok du blå på vei? Nei, det tror ikke han gjorde heller, vet du. Han tror ikke han gjorde. Ok, så vil ikke at den skal... Herregud, han kan ikke bruke noe sånn andre ting på oss. Strange, det har vi. Sånn, da får vi i alle fall tatt en av det. Det supert. Få noe klar og kanskje prøve i alle fall å ta ut noen svarte nå. Skal vi spise? Det skal vi gjøre. Og nå må jeg komme... Nei, nei. Oh, det er nesten det. Men resten kan bare svarte bare egentlig gi opp han jo. Skal du ta meg du nå, vet du? Det er bare gi opp. Men jeg blir superhjelig for sånn at du datt ut av her nå. Egentlig. Det ikke noe mer... Jeg redd for da. Der tok vi han ut igjen. Får vi den en gang til, eller? Sånn, og nå skal vi slå den sånn dettene ut her, sånn. Sånn, for da kan vi... Wow! Oh. Kan komme meg tilbake her? Ja, ja. Sånn, og så kan vi bare slå deg ut, vær snill. Sånn, takk. For da har vi i hvert fall liten innspurt her. Kom igjen. Nei! Det der gjør ikke du. Det liksom to mot en nesten, vet du. Det var sånn helt for rykbart, eller hva man skal kalle det. Og blå, gi opp. Bare gi opp blå. Sånn. Og jeg tror ikke, jeg håper ikke han må gjøre noe dumt nå, altså. Det håper ikke jeg. Nå kan han komme hit, for nå vil jeg legge den her. Takk. Akkurat. Sånn. Der. En. To. Der. Ha det bra! Wow, halla! Herregud, hvor vil du da? Daven. Åh, han der lager seg en Skybase, han. Ja. Ja. Det noe bra. Hvis den... Så lenge han ikke har... en bue, så tror jeg egentlig kan ta den ut. Så lenge han ikke har en bue, ja. Nei, det var faktisk ikke han. Det var faktisk andre her, da. Men det er det som er blå, ikke da? Det som er blå. Ok, så man, han har lagt noen feller nå, ser jeg. Han har lagt en felle. Og den skal ikke vi... Vi skal ikke bli lurt av den. Så lenge han her ikke har en bue, så klarer vi nok å få den ut. Og det er det som jeg da frykter at den har. Sånn, der. Sweet. Da kan du bare komme hit, vær snill. Takk. Sånn, der. Så kan jeg ikke bare slå det rett ut av mappet. Litt bestemt. Og der vant vi. Der vant vi. Jeg tror faktisk ikke han hadde en seng. Så der vant vi. Det var det som var målet. Rett og slett her, rett og slett. Her er bedshow på faktisk. Ikea Probelelegen. Bed skogen halsen. Ja. Men si GG, well played soon. Det må vi så absolutt gjøre. Så det ser ut som faktisk er premium, men det er ikke det, altså. Det er litt sånn irriterende at det er oransje, for det er sånn premium rank. Men, jeg fikk hatt en friend request fra en eller annen person. Han liker det. Men hvis det er tusen hjertelig takk for så episoden her, du får klikke på tommel opp. Det har vært supert å spille Bed Wars igjen, så kommenter om du har mer. Kommenter om jeg har noen å spille med. Du får kommentere, du får abonner, og snakkes vi i morgen med en splittende video. Mitt navn er Robin. Ha det bra.